Nå er jeg i tårnet på Elgheia. Her er fullt innredet med bord, stoler og ovn og med litt av bokhylle. To dører. Her er det man kommer opp. Jernstige. Her er det man går ut. Her er rimelig høyt her. Ja, det kan være. Ja, vi kan gå en runde rundt her. Det er jo vinduer inne i hytta. Ganske høyt ned. Fin gapahukalje der nede hvis man vil ha beskyttelse på været. Det er man veldig langt. Ikke brye greiene fra to fot. To fot med rustent jern. Ja, spøker. Bestefar igjen, du. Bilder på veggen og kart og... Ja. Fine saker.